Hallo du, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi starte med en ny survival-serie. Det er en ny server. Og den skal vi kose oss på. Den skal vi kose oss på, og jeg har en liten idé av hva vi skal gjøre i dag. Det helt første jeg skal gjøre er å ta ut de to stiksa og lage meg en ny iron pickaxe, fordi den jeg har vært nede og minet litt nå for å skaffe litt cobblestone, fordi det jeg skal gjøre da er å prøve å sette på tak på mitt hus. Så da trenger man jo litt av det, og så skal jeg lage meg chestplate og boots der, som jeg får råd til der. Så kan vi bare legge inn den gravel, kull, andesite. Så kan vi ta ut cobble. Kabel. Og så kan vi lage stairs ut av det. Skal vi se. Sånn. Og sånn. Og sånn. Og sånn, vet du. Da har vi masse stairs. Og så kan vi vente en til som er after. Skal legge oss inn en sukker der. Skal vi lage oss en bukse også, mens vi først er i gang, så jeg ikke ser så jævlig ut. Sånn, boom, litt rustning. Jeg trenger noen blokker. Vi tar bare noe dirt, fordi det er enklest å ødelegge. Vi tar torsdag og legger den der, så skal vi... Ok, men hvordan skal jeg løse det med denne her? Jeg tok jo den løsningen, ja. Hvis jeg gjør sånn... Skal vi se hvordan det blir. Det kan jo bli greit. Jeg må nesten bygge ferdig en hel linje før jeg ser. Oi, den tar vi opp senere. Ok, skal vi se om vi bare får det her. Det er lokket Google Chrome seg i bakgrunnen. Den ser jo ikke dere, men den bare lokket seg helt automatisk. Vet du hva? Det å jobbe med stairs er noe av det verste som finnes i Minecraft, seriøst. Skjønner du det? Så er det gud. Nå kan vi ta bort den. Så er det lenge siden jeg vil Minecraft også. Jeg har ikke det Minecraft-greiene inne. 5. Sånn. Ok, så hopper vi ut der. Fortsetter vi bort sånn. Sånn. Sorry hvis du legger nå. Fan, det får vi gjøre senere. Sorry, men jeg har en følelse av at det så litt sånn fun ut når det skjedde, så det er flott å se det. Jeg må se samme video senere. Ok. Som sagt, stairs er noe dritt å holde på med. I hvert fall det første laget. Sånn. Han. Da blir det fort litt enklere, da. For å si det sånn. Den bommet vi jo helt på. Da bruker jeg bare den til å gjøre sånn. Sånn. Uh,
Jeg vet ikke hvor fint det blir, og så får du ikke noe som en... Ja, det er et midlertidig hus, du kommer garantert til å bli bygd et nytt der i fremtiden. Hvorfor hopper jeg der? Ja. Kom. Jeg kommer til å trenge sykt mye stairs. Teamspeak. Ja. Ok, greit. For å være på en server som jeg er på en Teamspeak server, så... Det var bare det. Perfekt. Sånn. Sånn. Og der kom jeg nå. Kai, jeg føler jeg ser veldig trøtt ut på kameraet da. Jeg håper ikke det er for ille. Ok, seng. Den skal vi plassere ut, så kan vi sove. Come on! God dag! Nei, skrive det deg innpå. Det er sykt høyt tak da, men... Kom igjen da. Ta den, ja. Flink ut. Fjerner vi den dørten her. Gikk ikke bort der, men... Og så skal vi lage en rekke til. Sånn. Jeg konsentrerer meg så fælt denne bygget med stairs. Det er helt sykt, egentlig. Sånn, så kan vi bare bygge. Kom. Det kommer til å garantere å glemme, så fjerner jeg bare meg.
men det garantert glemt. Slit. Og så løper jeg feil vei. Oi, den... Se, jeg glemmer det, så står det. Det er ikke det. Sånn. Den får ikke jeg ikke. Den tar vi kjenner vi målt der. Sånn, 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 sånn. Sånn. Så må vi spise litt. Spise er viktig. Sånn. Så kan vi velge det bygge. Sånn. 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 Og så ned. Sånn. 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 Sånn, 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 sånn. Kom igjen. Det tar lang tid. Bygget takk her. Sykt lang tid. Sånn. Jeg håper jeg holder med stairs, ass. Jeg brukte sykt mye cobblestone, sånn som dere sa. Jeg brukte jo 8 stacks på cobblestone. Så det her burde holde. Sånn. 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 Ja, det holder. Ikke massevis, men det holder. Sånn. Midlertidig løsning, ok? Au. Det gjorde vondt. Sånn. Åh, jeg føler meg dårlig til å snakke akkurat i dag. Jeg føler det lenge siden jeg har holdt på med YouTube. I hvert fall en sånn ordentlig let's play video. Men, jeg ble greit happy med det. Det så veldig litt fancy ut i taket når det var sånn. Så ja, jeg vil takke for at alle så på. Gjerne legge en like, kommentere og abonner om du ikke har gjort det enda. Og jeg håper vi snart ses i en ny video, folkens. Og tusen takk for at du så på, så snakkes vi. Ha det bra.